Velkommen til de 70. festspill I Bergen. Essens tema på årets festspill. Men hva egentlig essensen av festspillene I Bergen? Jeg tror det kan være mange ting, og kanskje essensen en sum av alle disse personlige opplevelsene som bærer med oss. Jeg vil takke festspillene I Bergen for det dere gir Bergen, men det dere gir hele nasjonen, bidrar til å stille de store spørsmålene, skape de store øyeblikkene, bidrar til pågangsmot og håp. Og for å vise frem den verdensbyen Bergen vendt mot havet, inspirasjon for oss alle, bygge broer og samhold I en tid hvor det viktigere enn noen gang. Hjertelig velkommen til de 70. festspill. Jeg gleder meg til å se dere rundt omkring I Bergen de neste 15 dagene. God fornøyelse. Spin. Mary alive in clothing a kettle.